Selma, og jeg heter Martin. Jeg heter Ask. Jeg heter Victoria. Jeg heter Lars. Og jeg heter Felicia. Nå har jeg en liten jobb til dere. Jeg tenkte at dere skulle putte de blå ballene I den ene vasen, og de rosa I den andre. Okay. Skal vi ta rosa I den og blå I den, da? Nei. Amen. Blå I denne. Men nå skal dere få belønningen deres. Oi. Hva dette for noe? Dette for noe? Ok, og nå kan dere åpne øynene. Oi! Jeg fikk litt mer. Molly, grunnen til at du har fått mindre enn Thomas, det faktisk fordi du jente. Det kjemperart. Det ikke bra. Det skikkelig urettferdig. Hva tenker du, Felicia? Jeg jobbet helt litt, og så får vi ikke det samme. Vi var like flinke, og vi burde få like mye. Hvorfor det? Fordi ellers så blir det urettferdig. Det liksom ikke forskjell på jente og gutt, da. Jeg tenker at det feil. Hvorfor det feil? Jenter ikke mindre verdt enn gutter. Det har ikke noe å si hvis man gutt eller jente. Nå har vi like mye. Nå har vi like mye.